Så er det en liten en ekstra utfordring, og det er at jeg knekte en binding. Knekte den på vei opp. Jeg klarte heldigvis å gå opp. Men nå skal jeg så fly ned med knekt binding. Det betyr at det er ikke noe særlig rom for å gå ned i bakken her. Og så blir landingen litt spennende. Pluss at jeg håper at den sitter fast før inntil den begynner å fly. Ja, men da er det bare å sette i gang.